Studietiden er en spennende tid, men den kan også være krevende. Og noen ganger så er studietiden vanskelig. Vi i SIS Helse har derfor mange tilbud for å prøve å hjelpe dere studenter i Stavanger til å ha en best mulig studietid. Vi tenker det er mange veier inn til god psykisk helse, men det er for stor variasjon i tilbudene våre. For å få best mulig psykisk helse, så er det blant annet 5 grep som du kan ta. Det første, det handler om å være oppmerksom, og det vil vår mindfulness-gruppe hjelpe deg med. Det andre, det handler om å lære. Og det å lære, det er selvutviklende. Og vi gir deg muligheten til å lære om ulike temaer som kan hjelpe deg videre i livet. Så bli med på våre onsdagsforelesninger som vi har valgt å kalle for hjerneføde. Det tredje punktet, det handler om å knytte bånd, og det fjerde punktet handler om å gi til andre. Gjennom alle våre mestringskurs og gruppetilbud så kan du oppnå dette her i trygge rammer. Både bli kjent med andre, men også å dele dine erfaringer. Sist, men ikke minst, punkt nummer 5 handler om fysisk aktivitet og bevegelse. Det kan være ganske magisk. Og vi ønsker at dere skal få kjenne på denne. Gjerne sammen med andre. Så meld dere på våre ulike aktivitetstilbud. Har du behov for å snakke med en av oss alene, kan vi tilby samtaleterapi eller enkeltsamtaler som gir råd og veiledning. Vi er et supplement til det offentlige helsetilbudet, og det er viktig å vite at vi ikke prioriterer behandling etter alvorlig skade. Her kan dere få gratis resept på all slags prevensjonsmidler. Informasjon om det. Jeg kan teste seg for kjønnssykdommer. Eventuelt så kan dere få gratis antibiotikabehandling her på kontoret. Jeg kan hjelpe til med å lose videre i hjelpesystemet. Og andre ting. Åpningstider, det står på nettet. Alle disse tilbudene som du nå har fått hørt om, ønsker vi skal være til glede, nytte og hjelp til deg, uansett hvor du befinner deg i ditt studentløp. De er gratis, men de forutsetter at du har betalt semesteravgift. Hvis du ønsker å lese litt mer om våre tilbud, så kan du gå inn på minsis.no, eller veldig gjerne laste ned appen vår. Det er det aller enkleste.